Once a year, there's a marvelous time when enchantment and wonder spark and take flight. Each home fills with joy on this grand holiday, with hearts growing warm in a magical way. Rooms filled with sparkle and light, the star shines on the top of the tree. It's here, Christmas time. Du, Jesper, jeg skal bare hjem til butikken og kjøpe noen kaffekaker og søtsakativ. Ja, det er helt greit det. Jeg bare blir her og sjekker snille og slemme barnlisto jeg imens. Jeg blir ikke lenge. Det er sjukt. Åje. Å, flate. Da vet du i hvert fall en ny deltaker på slemmelisto. Hvem kan det være? Kan Nissemor komme til hjem allerede? Miley Cyrus? Hva er det du gjør her? Why am I on the bad list, Santa? Hvordan i alle dager vet du det? That's because I'm high in the club with some shades on. Come on, Santa, I know everything, yo. Ja, altså, nå er du på slemmelisten, og jeg kan ikke gjøre noen ting med det. Altså, det du gjorde på FM's Jingle Bells var, det var alt for vulgær. Shhh! Don't talk, let's twerk. Ho, ho, ho! Merry Christmas, everyone! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas, everyone! Nissemor, jeg kan forklare. You know that we can't stop. I want to like a wrecking ball. Det gjelder deg også. Nei, men altså, helt seriøst, Nissemor. Jeg kan forklare. La la, la la. Grinchen! Han kjenner jeg jo, han har reddet julen før. Jeg kan ta og ringe han. Ja, hallo, Mr. Grinch! Hello, yes, who's there? It's Santa! Santa who? Santa Claus! Men det er ikke poenget. Jeg har rotet det skikkelig til. Julen er ødelagt. Du må hjelpe meg. Santa Claus told the Grinch about his problem and asked for his help. The Grinch agreed to help him. Santa Mom, you really need to tell Santa Claus the Christmas must be reddet. Det kommer ikke på tale. Den grisen går for langt denne gangen. Er du sikker på dette? Ja, jeg er sikker. Ok, ok, du big daddy Grinch. Jeg skal gi deg en sjanse. Hallo?
Hey bro, I fixed it there. Seriøst? Takk, mann! Men, hva skjer nå da? Contact Miley, we're going to have a møte at Nittimor's place. Be there senest 9. Ok. Vi kommer vi. Alright, now we're here all samlet in Nordpol. Could you figure about this damn problem and save the Christmas? Ja, Nissemor. Jeg må bare si at jeg er utrolig lei meg. For at jeg lot denne her psykoen twerke på meg. Det går bra, for jeg har noe nettopp tilsteg, og du skjønner at det... Shhh, are you sikker about this? Sannheten må frem. Du skjønner at Grinchen han twerket på meg, og... Ja, du er jo en skulds da. Ja, det er vi. What?